Hei, alle trenere og lagledere der ute i breddeidretten. Visste du at nå er det ekstra lønnsomt å velge Scandic? Med fordelsprogrammet Scandic Sports får klubber og lag enda flere fordeler når de er ute og reiser. Hos Scandic så starter du dagen med en god og energirik frokost som gir de beste forutsetninger for å lykkes. Gjør som over 1000 andre og bli med i Scandic Sports du også. Registrer deg på scandichotels.no.